Bedre med Martin Twist og Eirik Møllergård. B19 med Christian Jansson og Mikael Palm. B25, Morten Olausen og Espen Gulbrandsen. B45, Johan Furong, Emil Johansson. B62, Arne Jonsen og Ove Jonny Rønningen. B84 med Jan Trygve Bråten og Vidar Knudsen. B90, Ronny Larsen, Lars Fredrik Olsen. B97, Fredrik Jørgensen og Aksel Dalen. B831, Rikard Kalland, Staffan By. C8 med Thomas Modalen og Henrik Karlsen. C13 med Morten Lindemann og Cecilie Møllergaard. C30, Sven Bengtsson og Marie Bengtsson. C65, Håvard Selnes og Eivind Eibo. C91, Geir Jarle Einarkjær og Ole Kristian Strandene. C101, Markus Jonsson, Antti Laine. Tommy Stensrud og Bjørgulf Gjesvåg i sin Bett 28 med 2x2,5 EFI. Og her har vi en 38 Nortec med 2x525 merkruse. Her liner B-båten seg opp før start, og som vi ser går det radig ut fjorden forbi seilehytta når starten slippes. Det starten går, er det, som forventet, katamaranene som tar ledelsen på det flate vannet. Svenskene Christian Jansson og Mikael Palm leder an før første runding rundt Møkkalasset. Baby, sex is a Texas, drop me, and you do the kind of stuff that only Prince would sing about, so put your hands on. Bak lederbåten følger resten av feltet tett samlet. Yes, I'm Cisco, yes, I'm Ebert, and you're getting two thumbs up. You've had enough of two-hand touch, you want it rough, you're out of bounds. I want you smothered, want you covered, like my Waffle House hash browns. Coming quicker than FedEx, never reaching apex, just like Coca-Cola stock. You are inclined to make me rise an hour early, just like daylight savings time. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. In the morning now. We'll be right back.
rett etter B-båtene starter C-båtene, og det går styggfort ut mot møkkalasset. Nordmennene Morten Lindemann og Cecilie Møllergaard brøt løpet på fredagen, men er ut fra start i dag, helt oppe i teten. Svenskene Sven og Marie Benson, som fikk en tredjeplass på fredagen, ligger på en annen plass ut fra start. Finnene Markus Jonsson og Antti Laine, som fikk en annen plass i går, ligger først ut fra start. Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. I got the throw on and go on. You know I got the flow on. Select us on the radio. Play us cause we're ready for ozone. But that's not us, so hold on. Tight as a rock the mic, right? Oh, excuse me, partial. That's a synchronizer with the analyzer. Mommy wipes the session. Let there be a lesson question. You carry protection. Now will your heart go on like Celine Dion? Come on, chameleon. Straight from the top of the dome. As the rock, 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 etter kun en halv runde slo båt C30 med Sven og Marie Bengtsson rundt. Konkurrent Morten Lindemann stoppet korrekt opp for å bistå med redningsarbeidet. Vaktbåtene var også raskt på plass, slik at mannskapet i C30 fikk den hjelp de trengte. Både Sven og Marie ble senere fraktet til sykehus, der det ble fastslått at Sven hadde brukket et par ribbein, mens Marie var litt mer uheldig og brakk kragebeinet og kuttet seg i hofta. Disse bildene viser tydelig at vaktbåten i Tvedestrandsgjøregøttene kjøpte jobben sin på en utmerket måte. Dette er en god sikkerhet for deltakeren i offshoreløpet å ha. I C-klassen er det fortsatt finnen i C101 som leder. Nå på en annen plass C8 med Thomas Hordalen og Henrik Karlsson. Oppe på en treplass, Geir Jarle Einarkjær og Ole Kristian Strandene. Eneste V-bundsport med Håvard Selnes og Eivind Eibo innehar den foreløpige fjerdeplassen. B er det nå to V-bundsbåter som har stukket fra hovedfeltet. Først av de to, B84 med Jan Trygve Bråten og Vidar Knudsen. Hakk i hæl følger gårsdagens vinnere båt B3 med Martin Twist og Eirik Møllergaard.
Bak jager svensken Christian Jansson og Mikael Palm, duoen som fikk en annen plass i går, og som må slå Martin Twist og Eirik Møllergaard for å kunne ha sjans til å bli nordiske mestre. Oppe på fjerde plass, en annen svenske, Johan Furong, med navigatør Emil Johansson. I wanna sink to the bottom with you. I wanna sink to the bottom with you. The ocean is big and blue. Richard Kollom og Staffan Bye fikk seg en ufrivillig dukkert. Heldigvis kunne begge svømme uskadet fra det hele og opp i en vaktbåt. Shake your pants, take a chance. Come on and dance, guys. Grab a girl, don't wait, make a twirl. It's your whirl and I'm just a squirrel. Trying to get a nut to move your butt to the dance floor. So yo, what's up? Hands in the air. Come on, say yeah. Everybody over here, everybody over there. The crowd is live and I will fool this fool. Party people in the house, move. Come on, let's play, baby. Let the music take control.
We'll be right back.
Er det fortsatt to båter som holder stand. Jan Trygve Bråten og Martin Twist ligger side om side og bytter stadig på tetplassen. Dette er to identiske båter som er designet og støpt av Jan Trygve Bråten. Mellom disse to skiller den omtrent ingenting. Her går årets nordiske mestre over mål. Båt P3 med Martin Twist og Eirik Møllergaard. Jan Trygve Bråten vant dagens løp, men med 0 poeng fra forrige løp på fredag kunne han kun i teorien bli nordisk mester. Med en første og en annen plass blir det gull til B3. Svenske Christian Jansson og Mikael Palm tar tredjeplassen i dag og andre sammenlagt. Med en annen og en tredjeplass. Jan Trygve Bråten taper den siste pallplassen med dagens 400 poeng. Her har vi båt B62 med Arne Jonsen og Ove Jonny Rønningen på vei inn til mål.
Henry Larsen og Lars Fredrik Rålsen I båt B90 I godt driv inn mot Norge. I klasse 3C ble dagens løp vunnet av Markus Jonsson og Antti Laine. Finne ble også nordisk mester totalt. På delt annen plass C8, Thomas Modalen, Henrik Karlsen og C13, Morten Lindemann og Cecilie Møllergaard. Andreplassen totalt kapet Thomas Modalen og Henrik Karlsen. Tredjeplassen var det Morten Lindemann, Cecilie Møllergaard som la beslag på. Trying to keep eye on you like a hurt, lost, and blind. Oh, oh, oh no, I've said too much. I set it up. Consider this, consider this. Hint of a century. Consider this slip that brought me to my knees. Pale, what if all?